Cirka 15.50 fikk vi inn melding om røyk i området bak oss. Når vi kommer fram, så blir vi møtt av en del røyk i skogen i bakgata oss her. Vi har brukt litt tid på å komme oss inn i terrenget og har lokalisert en brann som er på rundt 40 mål. Det er et kupert terreng, og vi har ressurser inne nå fra flere sider som jobber med slokking. Per nå har vi ikke kontroll, men vi jobber med å få oversikt med god hjelp av drone på å legge eventuelt begrensningslinjer i front av brannen. Det er tiltagende vind utover kvelden, så vi håper å ha kontroll før drasjøpet. Hvor omfattende virker det nå? Det er alltid uvisst i forhold til skogbranner. Det er veldig tørt nå, og det er et stort potensiale. Så målet vårt er å få etablert sikre vanntilførsler inn, og få dynka mest mulig front, så ikke brannen går forbi oss. Det er mye folk i området her. Hvordan har vi jobbet med å evakuere og turgere? Der har vi fått god hjelp av politiet og bymiljøetaten, som har varslet folk via SMS. Også patruljer inne her som har fått ryddet området. Og det har vært litt forebyggende, slik at hvis vi skulle få en eskalering i brannen, så har vi allerede ryddet en del av turområdene. Hva er grunnen til at det tok litt tid å kartlegge hvor denne brannen var? Det er vanskelig å se fra der vi står hvor det brenner, og det er flere avstandsmeldinger fra flere steder inne i skogen her. Og vi har etter hvert fått tilgang på drone, samtidig som vi måtte gå til fots med å finne akkurat hvor brannen var. Så det er derfor det tar litt tid. Hvor mye er det du brenner? Det er ca. 40 mål, så det har vært ganske stor brann. Hvor langvarig tror dere dette kan bli, eller slukkingsarbeidet? Det vil nok foregå slukking her til i morgen, tenker jeg, i forhold til at det er fortsatt tørt i terrenget, litt avhengig av når vi melder kontroll. Men skogbranner er krevende og erfaring, så vil vi antageligvis ha materiell og slanger og sånt her liggende i flere dager i forhold til vakthold og etterslokk. Det er høy skogbrannfare generelt her. Hva vil dere oppfordre folk til å gjøre? Nei, det er å unngå å bruke bar ild. Vaktsomhet, rett og slett. Det blir enorme konsekvenser, og det gir store ringvirkninger på beredskapen vår når vi bruker store ressurser på branner som dette her. Hva er det som gjør denne type brann så krevende for slokket? Det er å komme til, rett og slett. Og så er det veldig tungt for mannskapene. Det er kupert terreng. Det tar lang tid å komme inn, og du må bære tunge slanger og jobbe i et dårlig miljø. Så det er veldig krevende på de mannskapene som er inne. Vet dere nå hvordan brannen startet? Nei, det har vi ikke noen indikasjoner på. Hvor mye har brannen spredt seg foreløpig? Nei, nå er det 40 mål som er meldt ut til oss, så potensialet er jo basert på vinden og at det fortsatt brenner, at antageligvis vi øker litt grann. Så håper jeg at vi kan melde kontroll utover kvelden. Hvor var det brannen startet? Det er et område mellom Ulstruvann og Nøklevann. Det er det jeg har foreløpig. Men det er ikke noe fare for spredning utover dette området? Det er fortsatt potensiale for spredning i bakken i front. Det er derfor vi har evakuert deler av de som er ved Bukkeberget, for de som er kjent i området her. Så potensialet er at det fortsatt kan brenne videre. Det er derfor vi prøver å legge begrensningslinjer og fukte bakken. Er dere sikre på at det ikke er turgåere igjen inne i området? Vi har ikke finsøkt skogen. Vi har god hjelp av droner her og SMS-varsling, så jeg tenker at de patruljene som er inne her, de får gjøre så godt de kan, og så kan vi vel aldri garantere helt sikkert, men oppfordringen er i hvert fall at folk holder seg unna området her. Er det greit, eller? Ja,